Veldig mange skulle vært takka, men uansett i Njorden eller Norge så er det alltid en person som uansett må hedres og takkes. Det er selvfølgelig Åge Store. Åge, er du her? Det er ikke første gangen denne mannen mottar en pokal, og det blir nok heller ikke den siste. Under landsfinalen 2009 i Njordhallen fikk 71-åringen heder og ære for sitt engasjement i norsk tursport. En pokal som vi deler plass med titalls andre pokaler fra hans storhetstid som turner. Åge Storhaug er den mest markante utøveren norsk tursport har fostret. Jeg er født på Klepp på Jæren, og der begynte jeg å trene tørn. Og min far hadde alle apparatene på låven hjemme, så jeg begynte å trene på låven da jeg var ganske liten. Sølv fra EM i 1965, 6 strake nordiske mesterskap og 14 kongepokaler i perioden 1961-71. 11 år som landslagstrener, og i 2004 ble han utnevnt til æresmedlem av Norges gymnastikk- og turnforbund. Og det var akkurat her i Njordhallen han fikk sin debut. I 1961 vant Storhaug sitt første nordiske mesterskap 23 år gammel, som ble starten på en 11 år lang karriere og Norges gullalder i turn. Ja, da var det en veldig god tid. Jeg var i toppen sånn fra 1960 til 1973. Og det var en fantastisk tid, for da var TV veldig populært. Det var introduksjon av TV, og da ble alt vist på TV. Både landskamper og nordiske mesterskap, EM og VM og OL, alt var på TV. Så det var en veldig heldig periode, for man ble mye mer populert den gangen enn i dag. Under Åges storhetstid var turen det mest populære innslaget på TV. Men da han la opp, var det ingen etterfølgere som klarte å opprettholde hans nivå. Og media rettet blikket mot andre idretter. Det kom fotball og håndball og ski og alt annet inn. Jeg slutta og begynte som landslagstrener og prøvde å opprettholde det nivået, altså med overføring av landskamper på TV. Men så begynte resultatene å forsvinne etter at det var vel i 1980 vi hadde kvalifisert oss til OL i Moskva. Og så ble det boykott, og så begynte folk å slutte litt, og det ble ikke så mye. Og jeg slutta som landslagstrener i 1983. Og så begynte det å gå litt nedover. Åge Storhaug er fortsatt Norges mestvinnende turner gjennom tidene, og i dag, 36 år etter hans karriere tok slutt, vandrer han fortsatt rundt i turnhallen. Men nå er konkurranseinstinktet rettet mot fremtidens turnhopp. Som hovedtrener for Njords elitesatsning det siste tiåret, har Åge vært Norges ledende trener med de mestvinnende utøvere, både på senior- og juniornivå. Ikke ta armene den veien, ta armene den veien. Jeg mener at man skal trene veldig effektivt. Man skal trene fornuftig, ikke overbelaste, særlig unge gutter. Man skal ha enorm variasjon i treningsprogrammet. Og man skal forsøke å trene apparater når man er i hallen. Ikke bruke for mye tid til såkalt oppvarming, veldig lang oppvarming. Veldig mye sånn små detaljer i hallen, det skal man gjøre hjemme. Altså, hvis en finner ut at han kan gjøre kanskje halvparten av treningen tidsmessig hjemme, i ledige stunder, så har han vunnet veldig mye. Det er noen som gjør det, men det er for få. Jeg anbefaler at de holder en veldig høy profil når det gjelder utland. Ikke bare trene, men å utnytte en situasjon der de har mulighet til å gå på skole i utlandet, eller møte andre likestilte. Så har de en kjempesjanse. Kom, Odin! Ok! 71-åringen har et sterkt ønske om å sette Norge på turnkartet igjen, noe han har stor tro på. Flere av hans utøvere markerer seg i norgestoppen, og satsingen mot OL i 2016 er i full gang. Og med god erfaring fra store mesterskap kan Storhaug dele sin historie som en suksessfull idrettsmann. Som Flemming Solberg sa,
ignorere noen beitermarsjeren. Det er et tysk uttrykk som er veldig bra. Ignorere, om det skjer motgang og sånn, så skal du fortsette. Uansett hva som skjer, så må man gå videre. Jeg har hatt mye motgang, jeg også. Men jeg har alltid reist meg og fortsatt, uansett om enten personer eller forhold gjorde at du i grunn burde slutte å gi opp. Jeg har en sånn egen evne til å stå opp igjen og så kjempe videre, uansett hva som skjer. Og det er en egenskap som hjelper meg veldig mye i livet. Og tross alderen har han ikke tenkt å gi seg med det første. Nei, så lenge skuta kan gå, så lenge hjertet kan slå, sier man. Men i alle fall, nå er det jo veldig moro med de små guttene, og jeg kommer til å følge dem fremover så lenge jeg klarer. For det er veldig interessant. Jeg lever et veldig godt liv, for jeg er hele tiden ungdom. Jeg blir eldre, men jeg blir aldri voksen. Og guttene, vi er omtrent på nivå. Jeg ligger nå, når vi tuller på trening, på 12, 13, 14, 15 års stadion. Der vil jeg holde meg resten av livet.